God kveld, folkens. I dag så har jeg hatt et lite teknisk problem igjen. Jeg kommer rett opp av isbadet nå. Og jeg har sittet der kanskje ca. 5 minutter. Men det videoklippet som jeg tok, det var bare på litt over 1 minutt, inklusive oppstart. Kanskje ca. 1,5. Så da tror jeg egentlig ikke jeg ser meg noe råd for å ta enda et bad, bare for å få dokumentert det. Men jeg har litt av den effekten som kommer rett etter badet, da, at man får litt skjelvinger i kroppen. Det går litt tid fra man kommer inn, og til at det kan komme litt sånn girlinger og forskjellige fornemmelser. Jeg er litt misfornøyd fordi at kameraet stoppet seg selv. Ikke så ulikt det som skjedde mens jeg var på Angelskjæret for et par dager siden. Men da hadde jeg en person til å filme, da, så da fikk jeg starte opptaket igjen. Men nå når jeg ikke fikk vist så mye av selve badet, så kan jeg kanskje heller si litt om hvordan man opplever ting rett etterpå. Vanligvis så bruker jeg ca. 1 minutt på å bare tørske meg, og så pakke meg inn i litt klær rett etterpå. Og hvis de skal ta isbad, så vil jeg anbefale dere at de har noen slags form for backing, eller en slags plass å forholde til rett etterpå. Sånn at de slipper å stå ut, for eksempel, eller ikke ha en plan. For jeg har sagt det at det er en annen person som kommer opp av badet enn som gikk ut i badet. Og det betyr også at du må tenke litt på sikkerhet. Pass på for eksempel at du ikke har glatt gulv noen plass. For man kan være litt forkommen når man kommer opp. Så kanskje ikke tenke helt klart. Så et annet problem som jeg fikk en gang, det var at det var såpass kaldt ut, og så er dørhåndtaket av metall. Så hvis du tar på det dørhåndtaket med bløte fingre, da, så kan du tenke deg selv. Så lurt å være litt sånn påpasselig i forhold til det. Vanligvis så kommer ikke sånne skjelvinger som det her mens man bader. Hvis det gjør det, så er det egentlig tegn på at det er lurt å gå opp. Men nå begynner det å nærme seg hvor lenge jeg kan stå her og filme, da. Det er ganske uproblematisk egentlig å få sånne skjelvinger, men det er kanskje lurt å være klar over det også. Vanligvis så ville jeg nå ha tatt på meg morgenkåpa igjen og så jakken utenpå der igjen. Ble helt tørr, og så bare oppholde meg i ro, eller kanskje under et teppe, eller at jeg tar noen fysiske øvelser som gjør at jeg får tilbake kroppstemperaturen fort. Så, men det er kanskje en viktig del av pakken her også, da, at man vet litt hva man går til etter badet. Men jeg vil påstå at det er helt ok, og at det er, ja, hva skal jeg si, det plager meg ikke da, at det kommer litt sånn skjelvinger og sånn. Og det kommer i mindre grad, som sagt, hvis man er flink med å komme seg fort og bli tørr, og hindre at man begynner å fortsatt være i lav kroppstemperatur. Jeg bruker vanligvis å bad i 3 minutter. Det har bare et par unntak at jeg badet lenger. I dag så ble det nok nærmere 5 minutter. Og julaften i fjor, da satt jeg i nærmere 10 minutter. Men da måtte jeg jo teste nye badekopper. Så da var jeg litt ekstra stas og hive seg ut i. Men jeg tror ikke det er noen fordel å
driver og skal sette nye rekorder hele tiden. Og jeg har hørt om folk som har sittet i inntil en halvtime, eller driver og hatt som mål å jobbe seg opp til en time i badet da. Men skjer ikke noe poeng i det. I hvert fall ikke hvis man skal prøve å få til litt regn hver dag. Jeg tenkte at jeg tror ikke det fristes så veldig hvis man skal begynne å møble rom på timeplanen, sånn at man skal ha 30 minutter med isbad. Og da kan det ta fryktelig lang tid å bli varm igjen. Men med riktig teknikk nå, så holder det egentlig med 10 minutter. Så tar noen sånne fysiske øvelser, så er jeg varm igjen i løpet av 10 minutter. Og hvis jeg ikke gjør noen verdens ting, bare kle på meg, passe med klær, og oppholde meg inn, så er det helt greit i løpet av inntil en halvtime, så er jeg opp på bekvem kroppstemperatur. Og det er ikke det samme som å si at det er ubehagelig eller vondt og sånn før i det. For du kan kjenne at man er litt kald i fingrene, for eksempel, eller på hendene. Men når man er vant til det, så vet man på en måte at det er utgående kulde, som jeg kaller det. Så man blir gradvis varm igjen. Og det er ikke noe mye hokus pokus med det. Og så er det forskjellige pusteøvelser som man kan gjøre for å få opp kroppstemperaturen. Men jeg tror ikke jeg skal begynne å gå inn på det nå. Så det her ble en sånn etterbadsvideo. Jeg hadde egentlig tenkt også å legge inn litt forskjellige triks og sånn i den videoen fra i dag. Men ettersom det ble litt tull med kamera, så fikk jeg dessverre ikke muligheten til det. Men jeg kommer sterkere tilbake, så de får ha en fortsatt fin dag. Og så ses vi i morgen. Ha det bra.